Og det jeg har startet med er å koke nypoteter og så dampe de ordentlig gode og tørre. Og det jeg skal gjøre nå er å ha i en rikelig klunk med smør og så godt med salt og pepper. Og det jeg nå gjør er å bare mose potetene litt sånn at det blir i skiver og litt sånn halvkrønsje. Og skallet, det lar jeg selvfølgelig være på, for der er det både konsistens og masse god smak. Jeg skal også ha i litt muskatnøtt. Og her har jeg på forhånd frest løk, hvitløk i smør, og så har jeg hatt på fløte. La det få lov til å koke inn et par minutter, så den tykner litt. Og nå skal jeg bare ta disse potetene og helle over. Og så skal vi gi det et aldri så lite oppkok. Men det skal inn i ovnen nå, bare for å liksom broiles litt. 15 minutter, 200-220 grader på varmluft, så får du en sånn gyllen overflate. Og jeg vil si, faktisk bedre enn potetstappe.